Du har lyst til å lære hvordan julenissen lager julepynt, du da. Det er hyggelig. Den er til å henge på døren, og den lukter nydelig, altså. Det er norsk gran. Det er alltid en tradisjon her i familien at julenissen binder sin egen dørkrans. Ja. Og det har jeg fortsatt med i mange, mange år. Ja. Og da går vi bare ut i verkstedet, og så ses vi der ute. Ja. Så bare ha litt tålmodighet nå, for dette her tar litt tid, altså. Det tar noen minutter, altså. Ja. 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 Ja, så er vi da tilbake i studio her. Og jeg gleder meg. Nå er vi altså i gang med et prosjekt. Vi skal da lage en krans til å ha på døren. Ja, og på døren der har vi altså en stor krans som vi lager med hjelp av halm. Denne her har jeg da hatt i noen år. Etter hver jul så tar jeg den bare fra hverandre, og så blir den da mulig å oppbevare på denne måten. Og det vi gjør da hvert år da, det er også å sette den fast her med ståltråd, som dere ser. Ja. Da har vi kommet så langt. Da står vi altså igjen her med en krans som da har blitt satt på ståltråd rundt hele veien. Ikke så veldig tett, men tett nok til at vi skal få til å få satt fast kvistene. Ja, det er jo jul bare en gang i året. Men det er greit å ha alt verktøy man trenger for å holde på med dette her. Så her, til dette trenger man jo da avbiter, tang altså. Og man trenger altså en rosesaks, en god rosesaks. Og ståltråd, ja. Litt forskjellige typer kanskje, men den trenger ikke så veldig mye ståltråd. Det spørs hvor mye det er bindt fra på før. På denne kransen så var det altså nylontråd rundt hele. Men det er det at det kan ryke altså. Så jeg sikrer meg alltid med litt ståltråd først. Og så setter jeg i gang da med å binde da etterpå. Vi klipper altså disse kvistene av her. Og så fester vi dem da i den ståltråden som er rundt kantene på denne saken her. Og dette skal da gjøres hele veien. Og som sagt, her tar jo dette litt tid da. Men det blir så fint da, vet du. Ja. Og spesielt granbæret, det liker jeg å ha litt ekstra tjukt. Så derfor så gjør jeg det på denne måten da. Så denne delen her kan man bruke, bare for å få fylt opp litt. Så kan man bruke den i bunnen altså. Og den er da pynten på toppen, ja. Det tar litt tid dette her. Sånn er det bare. Ja. Og så lukter det altså så himmelsk godt dette her. Ja, det er som å være rett ute i skogen her. Ja. Se på den vakre grenen dere. Er den ikke fin? Ja. Det blir nok ikke siste gangen dere ser meg holde på med kvister. Og disse her er jo så friske og fine, så det her går fint. Så da er det mye lettere å sette kransen og lage den fin og grønn. Ja, og hver kvist dere klarer å få på plass, ja, så blir det også lettere å sette neste kvist, og så videre, og så videre. Med vakre kvister som dette her. Ja. Norsk er vanlig gran. Ja. Og man kan jo bruke furu også, det er ikke det. Edelgran og... Men dere ser nå har vi jo da begynt å få en voldsom krans dere, hva? Den blir stor, ja. Du kan se nissefar inni her. Ja, klippe på skrå. Det er viktig. Det er lettere når den er litt spist da, vet du. Ja. Noe av moroa her er jo at man har litt julepynt og pynter denne kransen med. Det kommer vi tilbake til.
Nå har vi snart så mye at vi skal ikke være redd for at noe skal synes fra siden heller. Det blir vakkert. Ja, ja dere, nå er altså settingen av granbar er nå ferdig. Og da ser det altså slik ut. Så på forsiden så ser den da sånn ut nå. Ja. Det vi skal fortsette med nå, det er jo da å pynte og sette granbaret så det ligger litt pent rundt hele kanten da. Så det siste jeg gjør er som regel å bruke da, en ståltråd igjen. Og denne synes jo ikke da, når dere da legger den rundt her, skal ikke stramme hardt nå altså. Så tar vi rett og slett og lager en knute. Sånn. For det skal jo altså feste andre ting her også. Så dere må regne med å måtte feste noe på baksiden, så dere får hengt opp kransen. Ja. Og som sagt, det her er bare for oss å få festet dette sammen. Det skal ikke sitte så veldig stramt. Nå skal dette her få lov til å... Det skal se ut som det omtrent har grodd ut i en sirkel. Vet du. Det er litt viktig nå, at det ikke ser ut som det er lagd. Men så driver og danderer litt på kvistene her nå, og setter noen ekstra kanskje også. Vi får se. Da kan vi jo først bestemme oss for hvor vi skal henge den opp hen. Hva er det som er opp, og hva er det som er ned? Så da tenkte jeg vi kunne bruke dette punktet her som selve festet. Så da tar vi en litt kraftigere ståltråd. Den kan vi godt ta dobbelt, så nå spørs det jo hvordan dere skal henge dette fast, men hos meg så passer det fint å lage en løkke av ståltråd. Så da lager jeg først en løkke rundt her, slik, så den har noe å henge i. Det er selve kroken, og den kan dere feste helt på baksiden her. Og gjerne litt ned i materien under her også. Sånn. Da har man altså noe å henge i der. Denne her blir nemlig ganske tung. Dere kommer til å merke det når den er ferdig. Ja, dere, nå er vi da kommet til selve pyntingen. Og det er jo det jeg alltid synes er mest moro. Ja, nå har vi altså kransen ferdig, dere. Og den ble altså ganske stor. Ja, så det er en stor dør dette her. Og baksiden ser nå sånn ut, så dere ser nå, kantene er nå helt dekket, delvis, inntil videre. Skal vi se. Da skal vi ha den på plass først. Det er litt fint, vet du. Ja, nå kan dere jo velge om hva dere vil gjøre. Jeg synes det var litt morsomt å ha en litt annen farve ved siden av. Dette her er en sløyfe da, som skal bindes på midten her oppe. Så har vi jo litt sånn småpynt da. Kan du stikke den inn der? Vi kan jo ha en liten bjelle også. Ja. Så hører man om det er noen som kommer på døren. Kongler. Ja, kongler kan vi ha. Ja, man kan ha på litt forskjellige ting, men man skal jo ikke ha for mye heller, så man holder litt igjen da, men
Men jeg synes liksom det må liksom være enkelte ting som må være med, synes jeg da. Denne for eksempel, den er koselig. Rødt og grønt går jo veldig kledelig sammen. Absolutt. Og så har vi en kvist da. Den kan vi jo sette inn. Den kan jo stå inni her, den. Og så kan man velge, altså her har jeg en liten nissegutt. Det som gjenstår nå, ja, det er jo også å henge den på døren. Ja, og det gleder jeg meg til. Ja, det var dagens episode. Vi har altså laget en julekrans til døren. Og neste gang så blir det da en liten borddekorasjon. Takk for i dag, så ses vi i neste video.